Vet du hvilket fag på skolen jeg liker best? Nei. Realfag, kanskje. Nei. Det er ikke et fag. Realfag. Liker du maten pappa lager? Ja. Om jeg hadde vært 18 år og hatt lappen nå, hadde du følt deg trygg på kjøringen min? Ja. Syns du at jeg kler kort hår? Ja, nei. Mener du at du er bedre enn meg i idrett? Nei, det syns jeg ikke. Har du noen gang sjekket ut gamle flammer på Facebook? Ja. Hva slags spørsmål er det, liksom? Det er mye rart å kunne spurt ham. Jeg synes du strappet til en løgndetektor. Om jeg hadde valgt å ta helse- og oppvekstfag, hadde du på en eller annen måte hatt noen formening om det? Kanskje. Du sier jo at du støtter meg uansett hva jeg velger, men kan du med hånden på hjertet si at det gjelder uansett hva jeg velger? Ja. Tenker du at yrkesfag stenger mange dører for meg? Ja. Tror du på en eller annen måte at dine fordommer og forskjellige yrker kan ha en innvirkning på meg? Ja. Ønsker du innerst inne at jeg skal følge dine fotspor? Helt klart. Vet du egentlig hva jeg drømmer om å bli? Nei. Nei? Nei. Tenker du at du har nok kunnskap om utdanningstilbud for å kunne gi meg råd? Nei, ikke detaljer. Nei. Nei. Ja. Vil du det beste for meg? Det vil jeg, helt opplagt. Vil du bare det beste for meg? Selvfølgelig. Ja. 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 Jeg må nok sette meg inn litt mer i utdanningsprogrammet. Jeg vil være helt ærlig at jeg vet lite om de yrkesfagene og de retningen der, liksom. Nei, jeg er ikke godt nok orientert. Har du et favorittbarn? Ja. Yeah.